Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp Snapp Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Nå må jeg spørre deg om noe. Hva den første lyden du legger merke til når du våkner om morgenen? Ja, er det lyden av at noen dusjer, kanskje? Eller at de voksne har satt på kaffetrakteren? Ja, eller kanskje det er den hersens vekkerklokka som bare pip, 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 pip i øret ditt? Den første lyden som jeg legger merke til om morgenen, det er at fuglene kvitrer. Ja, det er en så fin tid om dagen, når det er friskt og godt ute og fuglene synger og gir liv til en ny dag, liksom. I denne episoden av Snipp Snapp Snute, så skal jeg fortelle et eventyr som handler om en fugl som var helt fantastisk god på å synge. Eventyret heter Nattergalen, og er veldig, veldig fint. Men ganske så langt. Så derfor så gjør jeg som jeg pleier når vi kommer over eventyr som er ganske lange. Jeg deler det i to. Så i dag skal dere få høre den første delen av eventyret om Nattergalen. Men før jeg begynner å fortelle, så må vi gjøre som vi pleier. Si de magiske eventyrordene sammen. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det. En, to, tre! Det var en gang. For lenge, lenge siden, i det gamle Kina, bodde det en keiser i et overdådig palass. Keiseren var den mektigste mannen i verden, og palasset det fineste som noen noensinne hadde sett. Det var ikke én ting der inne som ikke var dekket med fargerike edelstener eller forgylt i det vakreste gull. Ja, selv det keiserlige saftbassenget var laget i det reneste gull, sølv og krystall. Rett utenfor det flotte palasset var det en aldeles nydelig hage, som var så stor at selv ikke gartneren visste enden på den. Den var dekt av blomster i alle regnbuens farger, og for at hver blomst skulle bli lagt merke til, hadde keiseren beordret at det skulle henges sølvbjeller fra alle blomstene i hagen, slik at de skulle bli lagt merke til, alle som en. Bortenfor det praktfulle palasset, og forbi den nydelige hagen, lå det en dyp skog. Hver kveld etter at mørket falt på, kunne man høre vidunderlig fuglesang inne blant trærne i skogen. Den vakre sangen kom fra en nattergal som hver kveld etter at solen gikk ned og månen steg høyt opp på himmelen, tok til å synge de nydeligste sanger noen noensinne hadde hørt. Hver gang keiseren fikk besøk i det flotte palasset sitt, elsket han å vise det frem. Han kunne ikke få nok av alt skrytet som gjestene ga ham. «Å, du godeste, for et nydelig palass de har, deres ekscellense!» sa en av gjestene. «Ja, virkelig, og for en nydelig hage! Jeg har aldri sett vakrere blomster i hele mitt liv!» «Åh, se på alle sølvbjellene som henger fra blomstene!» Ja, alle var det helt fra seg av beundring. Helt til de fikk høre nattergalens nydelige sang. «Hva er det for en nydelig sang?» «Ja, det er det vakreste jeg har hørt i hele mitt liv. Åh, jeg må bare nærmere for å høre. Åh, guri malla for en fin sang det var!» sa gjestene i munn på hverandre.
En dag kom tilfeldigvis en dikter på besøk til keiserens palass og hage for å få inspirasjon til den neste diktsamlingen sin. Etter å ha fått omvisning i det praktfulle palasset, og en omvisning i den overdådige hagen, fikk han plutselig høre nattergalens sang inne fra skogene. Dikteren ble helt hypnotisert av hvor vakker denne sangen var, og dro hjem så fort han kunne for å dikte om denne fantastiske fuglen. Boken hans ble kjempepopulær og ble solgt over hele verden. Og da keiseren fikk høre om denne diktsamlingen, som snakket så vakkert om slottet og hagen hans, måtte han bare ha den. Da han fikk den levert, satte han seg i gullstolen sin, tok på seg silketøflene sine og satte seg til å lese. Ja. Skal vi se. Ja, det var vel litt av en bok. Skal vi se. Der, ja. Keiserens palass heter diktet. Skal vi se. Rett utenfor keiserens palass, der finnes en skog som tar plass. Og dypt i det fal sang en nattergal som overgikk keiserens koloss. Hva? Overgikk keiserens koloss? Tjener! Tjener! Ja, deres ekselense. Har du lest dette diktet? Ja visst, deres majestet. Praktfullt. Hva mener han med at nattergalen overgikk keiserens koloss? Jeg tror det betyr at han likte nattergalen best av alt han så under besøket, herre. Nattergal? Hvorfor har ikke jeg hørt om denne nattergalen? Jeg vil høre den vakre sangen. Jeg vil at dere skal hente den hit øyeblikkelig, slik at den kan synge for meg i kveld. Ja, men øyeblikkelig! Ja visst, deres nåde, sa tjeneren. Og med det dro tjeneren ut i skogen for å finne denne beryktede nattergalen. Han lette og lette, men ingen nattergal var å se. Den er jo som sunket i jord. Det finnes sikkert ingen nattergal uansett. Bare sludder og vås den dikteren har. Og før han fikk snakket ferdig, hørte han den. Den vakreste sangen han noensinne hadde hørt. Du godeste, for en vakker sang. Ja, det er som tusen krystallklokker spiller vidunderlig. Dette må være nattergalen dikteren skrev om. Nattergal? Nattergal! Hallo? Er det noen som roper? Ja, her nede. Ja, jeg er tjeneren for selveste keiseren av Kina. Jeg som så gjerne vil at du skal komme til slottet hans for å synge for ham i kveld. Synge hos keiseren? Oi, du verden, sa nattergalen. Ja visst. Men, sangen min hører liksom hjemme her i skogen. Tror du ikke keiseren vil komme hit da og høre meg synge her? Nei. Keiseren vil så gjerne få besøk av dem, kjære nattergal. Ja, han har hørt gjetord om den vakre sangen din, og nå vil han så gjerne høre den selv, sa tjeneren smigrende. Tja, ja, det ville jo vært ordentlig gøy å få synge for selveste keiseren av Kina, da, sa nattergalen. Ja, la gå. Men jeg må vende tilbake til skogen straks jeg er ferdig med å synge. Ja, for det er her jeg hører hjemme, og her jeg vil være. Som du vil, sa tjeneren. Da nattergalen og tjeneren kom tilbake til slottet, var det pyntet riktig så vakkert, med silkebånd i taket i alle regnbuens farger og en dyp rød løper i det reneste silke- og gulltråd som strakte seg helt fra inngangsporten og inn i keiserens festsal.
Der inne var hele hoffet samlet i spenning for å høre den nydelige sangen fra nattergalen. Og opp på en opphøyd trone satt keiseren og ventet i spenning. Rett ved siden av tronen var det laget en pinne i det reneste gull, som nattergalen skulle sitte på når den sang. «Nattergal», sa keiseren, «endelig er du her, som jeg har gledet meg til å møte deg, og å høre den vakre sangen din, selvfølgelig.» «Å, deres ekscellense, gleden er på min side», sa nattergalen. «Det er virkelig en opplevelse å få se det nydelige palasset deres. Ja, og få synge for dem, selvsagt.» «Godt, godt. Sett i gang», sa keiseren. «Jeg klarer nesten ikke å vente.» Og med det satte nattergalen i gang med å synge. Og med en gang den gjorde det, ble alle i hele hoffet stille og bare stående og måpe av begeistring. Selveste keiseren ble så rørt av den vakre sangen at det på et tidspunkt rant en tåre nedover kinnet hans. «Du godeste...» Da nattergalen var ferdig med å synge, ble alle helt fra seg. «For en sang!» sa keiseren. «For en opplevelse! Dette er det vakreste jeg noensinne har hørt. Bare si hva du ønsker i betaling, kjære nattergal.» «Å, jeg trenger ikke noen ting, deres ekscellense», sa nattergalen. «Å se at sangen min rører keiseren til tårer, er all den betalingen jeg trenger.» «Nattergal», sa keiseren, «jeg har bestemt meg. Du skal bli her på hoffet og tjene meg som overhoffsanger. Du skal få ditt helt egne gullbur med gullpinne, gullspeil og gullvannskål. Alt du vil ha skal du få. Du skal få slippe ut to ganger om dagen, og en om natten for å lufte deg, selvfølgelig. Men ellers skal du få æren av å synge for meg og hoffet mitt, dag ut og dag inn. Hva sier du til det?» «Men deres ekscellens...» «Flott! Da har vi en avtale.» Nattergalen visste at det ikke nyttet å si imot keiseren. Dyr og mennesker hadde havnet i fengsel for mindre. Dermed ble nattergalen hos ham for å underholde ham og hoffet. Dagene gikk, og ryktene gikk om den fantastiske nattergalen, forbi keiserens hoff og ut til alle verdens hjørner. En dag kom det en pakke til keiseren, og på lappen sto det «Til keiseren av Kina! Jeg har fått høre om den vidunderlige nattergalen deres. Jeg har tilfeldigvis også en nattergal, men denne er en kunstig nattergal som er laget av det reneste gull og de nydeligste edelstener. Når du trekker den opp, spiller den vakreste melodien som finnes i verden. Kanskje den kan hamle opp med nattergalen deres. Du finner den kunstige nattergalen i pakken. Kos og klems fra keiseren av Japan. Arigato-san, kanpai!» «Hvem tror han at han er?» sa keiseren fornærmet. «Tror han virkelig at han bare kan lage en fugl som synger vakrere enn min kjære nattergal? Dette skal vi finne ut av en gang for alle. Tjener?» «Ja, deres ekscellense.» «Bring nattergalen min inn hit. Den skal synge sammen med denne kunstige fuglen. Så skal vi nok få se hvilken av dem som er best.» «Ah, meget bra, deres ekscellense», sa tjeneren. Nattergalen ble hentet inn i rommet, og straks den så fuglen den skulle synge med, ble den veldig overrasket. «Hva er dette?» sa den. «En kunstig fugl? Tror de virkelig at de kan lage en nattergal som er lik meg?» «Kjære nattergal, jeg vil gjerne høre deg synge sammen med denne kunstige fuglen. Jeg tror virkelig at dette kan bli enda flottere enn før», sa keiseren ivrig. Nattergalen kunne ikke tro hva den hørte. De trodde virkelig at de kunne lage noe som var bedre enn sangen til en ekte nattergal. Sa nattergalen fornærmet. Men den satte seg på pinnen sin og tok til å synge sin vakreste sang. Samtidig trakk keiseren opp den kunstige fuglen, og så satte den også i gang med å synge.
Men sangen til den kunstige fuglen var en helt annen enn den til den ekte nattergalen. Ja, det var som om den ene av dem sang opera, og den andre sang rock'n'roll. Det hørtes ikke bra ut. Stopp, stopp, stopp! Dette går jo bare ikke! Ja, det høres jo ut som om noen spyler en katt ned i do, sa keiseren. Ja, la den kunstige fuglen synge alene noen ganger, så kan vi høre litt på bare den, sa keiseren. Ja, visst, deres ekscellense, sa tjeneren, og trakk opp fuglen på nytt. Den kunstige fuglen satte i gang med å spille, og alle var enige om at selv om den sang annerledes enn den ekte, sang den jo vakkert den også. Og i tillegg var den jo mye penere å se på, siden den var laget av ekte gull og dekt av edelstener fra topp til tå. Da den ekte nattergalen hørte dette, ble den trist. Sang var det viktigste i livet for den, og her sa de at det egentlig ikke spilte noen rolle hvor fint du sang, så lenge du så bra ut også. Såret og lei seg, tok den til vingene og fløy dit den likte seg best. I skogen. Og snipp, snapp, snute. Så var første del av eventyret om nattergalen ute. Oi. Stakkars nattergal. Jeg hadde nok også blitt lei meg om jeg hadde blitt behandlet sånn. Han keiseren bare ga blaffen i den ekte nattergalen, han, så fort han fikk den kunstige. Ja, som så veldig fin ut, selv om han kanskje ikke sang like bra. Ja, vet du hva? Det er en skikkelig dårlig måte å behandle andre på. Nå er det spennende å se hvordan dette her går. Hvordan det går med nattergalen og keiseren. For vi er jo bare halvveis i eventyret. Og jeg kan love deg at det skjer mye i neste episode. Og jeg synes jo, tross alt, nå skal ikke jeg si hva som skjer da, men jeg synes jo det ender fint, selv om det kanskje ikke ender akkurat sånn som vi tror det gjør. Men, mer om det i neste episode av Snipp, Snapp, Snute. Nå, snuter, er det straks ferdig for denne gang. Men, før vi gir oss, så vil jeg gi en liten hilsen eller en shout-out til alle medlemmene av snuteklubben vår. Alle liten gris, ulvesnuter og trusebukker, tusen, tusen takk for at dere støtter arbeidet vi gjør med podcasten vår. Men nå er det på tide å si ha det på snipp-snapp-snutemåten, så da vet dere hva vi skal gjøre. Jeg teller til tre, og så sier vi ha det på snipp-snapp-snutemåten. En, to, tre! Snipp, snapp, snute! Så var denne podcasten ute!